Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. Husker det hele tatt, det jo resepsjonen stedet. På P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter, the landlord's daughter. Skål! Gjett hvor vi sitter. Er det mouse on the donkey? Ja, du vet det, for du sitter jo der, Tore. Det er bare å komme ned på mouse on the donkey, like nede i gata der hvor du bor. Velkommen! Det er torsdag, og her i radioresepsjonen Bjarte Perl. Hei til deg. Hva har du i krus i dag? En Heineken. Har du ikke forberedt hva du skal drikke? Ok, en Heini til deg, Bjørte. Ja. Tore, hva har du i glasset? Heineken, jeg også. Og jeg koser meg med en 06 med Smirnoff Ice. Ja. Vi holder på, vi får holde på. Ja. Vi får komme oss videre. Ta det vekk, Tore. Vi har jo et radioprogram også, vi kan jo ikke sitte og drikke og pimpe hele dagen, selv om jeg vet at den eldste av oss kanskje helst skulle ønske det. Ja. Men nå har du en langhelg foran deg, hvor du kan sitte og pimpe og pimpe og drikke sammen med alle fyllikvennene dine. Hva er det dere i fyllikgjengen kaller den langhelgen? Er det... En ovalviken, er det det du tenker på? Det er det man sier på folkemunnen i fyllikmiljøet. Kognakviken eller sånn, når det er sånn... Ja. Kognakviken? Ja, for da kan man drikke kognak. Ja. Akkurat, ja. Nei, jeg tror nok ovalviken er det riktige. Otardviken. Ja, der har du det. Der har du det. Ja. Velkommen til radioresepsjonen, kjære venner av oss, og til nye lyttere og til gamle lyttere. Altid en glede å ha dere der ute. Tore Sagen også, du er jo en av de fresheste her i P3. Det har vi fått bevist mange ganger. Det er helt riktig. Velkommen. Ja, tusen takk for det. I dag har jeg faktisk gjort noe så lurt som å rokere mellom to skjorter i løpet av de siste fire dagene. Ja. Og det betyr at jeg gikk med denne skjorten som har på meg nå. Det er en ganske rå cowboy-skjorte. Mm-hmm. Ja, for all del. Den hang etter luftingen går, da gikk jeg med en annen skjorte. Og i dag igjen så har jeg tatt på meg denne skjorten. Du gjør litt sånn som jeg leste i brukermanualen til bilen min, at man skal rullere dekkene. Altså, man har jo fem dekk til en bil. Ofte, altså, man har ekstra hjul og sånn. Ja, riktig. Og så når man skal rullere sånn, man bruker ekstra dekker også, så at det blir jevnt slitt. Ja, det er som jeg bare sier at fra gammelt da, og jeg har jo en bil som er fra gammelt da, så er de veldig strenge på at det hjulet tilhører høyre foran, og det skal aldri stå noe annet sted. Ja, sånn er det på min hånd da, og der står det liksom tydelig merket venstre foran. Veldig tydelig merket med korrekturlakk i min faktisk. Jeg har egne bagger som jeg har dekken opp. Jeg har også egne bagger. Har du det? Fis, ja. Har du egne bagger, Steiner? Nei, men jeg er vel den eneste i resepsjonen som har firehjulstrekk. Vi ønsker også deg, Bjarte Perl Tjøstheim, velkommen til oss. 2000 takk for det. Ja, to julestrekk, takk for det. Bare hyggelig. Du har på deg nazist t-skjorten din i dag. Ja, det er bare klart. Det er ikke det. Skinhead i gamle dager. Nei. Vi går på gjøne med det. Altså, Bjarte har en fortid som nazist, men det har han lagt bak seg nå, og du har glemt det greiene der. Ja, la oss glemme det. Men den moten som dere nazister brukte, eller dere gamle nynazister, hvis du går an å si det. Gammel nynazister. Tenk at den tiden har kommet, hvor det eksisterer. Ja. Du har jo trykket Ben Sherman-merket til ditt bryst. Ja, det har jeg. Bokstavlig talt. Ja. Jeg klarer ikke å legge den moten fra meg. Ja, men hvorfor skal man ikke kunne gå med Thor Steinar-klær, for eksempel? Det er jo veldig, flott. Hvis du har vært i måneden siden her, så har de faktisk en del fritidsklær som jeg godt kunne tenke meg å gå med. Og det at nazister bruker det, ja, det betyr vel bare at de er bevisste på de vet hva de vil ha. På sin egen måte. Eller veldig praktisk anlagt, ja. Hvis det er praktiske plagg. Jeg har på en morsom t-skjorte i dag også. Ja, du har Punky Brewster, det er en av mine favoritt t-skjorte blant din kolleksjon. Jeg begynner å få den fine slitasjen i trykket, så når du strekker på puppene, så ser du at det er sprekker i trykken. Du mener stramme de faste brystmusklene mine, er det du mener? Ja, altså, ikke strekke på puppene. Alt ettersom hvordan man ser det, selvfølgelig. Ja. Ytterst på brystmusklene dine, så er det jo en liten pupp. Alle har jo en liten pupp på tuppen.
Den skal være der. Den skal være der. Jeg prøver å lukke øynene og se for meg det bildet, og det ser, jeg ser to miniversjoner av sånne porno-pupper, ja, som er ytterst da på mitt hårete bryst. Ja, riktig. Ja, ja, det var intime detaljer om oss. Det kommer det sikkert til å bli mer av, skal ikke se bort fra. Vi skal i dagens sending ha den fantastiske one-liner-spalten, mm-hmm, som mange liker veldig godt. Ja, jeg selv er jeg også veldig glad i den. Det er ikke noe, jeg skal ikke legge noe mellom der. Tradisjon elsker jeg jo. Jeg elsker jo alt som har med tradisjon å gjøre, men jeg synes jo at man skal legge seg i selen for å sende noen skikkelig gode one-liner i dag. Ja. Og det til dere som har one-linere som dere har sendt inn tidligere, som dere kanskje synes, pokker, den her var så bra, rart at dere ikke leste opp den, så prøv å sende den en gang til. Fordi det er sånn vi kan ha gjort feil. Vi kan ha gjort feil. Ja, vi er ikke, det er sjelden, men det er ikke perfekte, selv om det kanskje virker sånn mange ganger. Det virker veldig sånn. Hva annet skal skje i sendingen i dag? Vi skal også presentere ny kunst, ny moderne kunst. Ja. Det pleier å være ganske spennende. Ja. Ja. Jeg gleder meg veldig. Jeg er som vanlig meget fornøyd med det resultatet jeg har kommet fram til. Ja. Det blir spennende. Det blir mot slutten av sendingen. 1987, kodord resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du har en one-liner til oss i dag, og lag den gjerne selv. Vi skal ikke dele ut en t-shirt i dag også? Jo, kan ikke gjøre det i dag, da. Ja, det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Det får bli til den som leverer en one-liner i dag. Ja, absolutt. Ja. Vi skal lytte til YouTube. Dette er Magnificent, og du hører på radioresepsjonen, ditt favoritt formiddagsprogram her på NRK P3. Tore, Steinar og Bjørte sitter i studiet. P3. Magnificent med YouTube. Jeg mente ikke at vi skulle snu one-liner-bunken helt og begynne helt på nytt, kjære folkens. Altså, hvorfor kan ikke jeg hoste når Morten Harket den... Der vi strek, altså. Ja, og litt etter det å sette vi strek. Vi tar med han litt drekker, og vi og hele Belcanto-styret. Nå må du jo selvfølgelig, har du sagt A, så må du si det handler jo om, jeg merker at jeg nesten har litt problem å ta den selv, men det er altså hvorfor kan ikke jeg, eller eventuelt andre drikke da, nettopp fordi Anneli drekker, det er så vidt, hun er i livet, hun begynner å bli ordentlig gammel nå. Jeg så at Anneli drekker skal samarbeide med Kjetil Bjørnstad nå, med nytt prosjekt. Er det sant? Så da blir det kredibel greier. Ja, da kan du ta den opp igjen. Ja, han er produktiv fyr, altså. Han gir jo plater og bøker an ma. Har han vært nede på latter på prøverøret der og tatt noe stand-up på? Ja, det er ikke så vidt jeg vet, men det hadde han sikkert fikset, for han er multikunstner. Han mangler bare ideen, tror jeg, så hvis han hører dette så skal du ikke se bort fra at impresarioen, jøden og businessdamen Elina Krantz får satt han opp på plakaten om ikke så lenge. Det håper jeg. Jeg tror han selger en del stand-up-billetter. Om han gjør, ja. Ja, det tror jeg. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer? Vi kan godt begynne i dag, jeg. Du har lyst til å begynne i dag, Bjørte? Ja. Er det en spesiell grunn til det? Er det fordi det er det kjedeligste, derfor så har du... Ja, det er kanskje det er det kjedeligste. Okay, ja, det er, ja. Jeg hadde fullt program i går. Jeg fikk en ny DVD i posten. Nei, fantastisk. Actionfilm, Taken, Thriller med Liam Neeson, og action mye dreping. Kult. Han hadde en datter han ble kidnappet, hun dro på ferie i Paris. Det er det verste. Ja, datteren, altså, eller karakteren? Ja, karakteren han spilte der. Og da hadde jeg skrevet bakpå, hvis jeg hadde jobbet på svensk filmindustri, lokaler her i Oslo, så hadde jeg skrevet han opplever alle foreldres mareritt, stod det? Ja, det er noe sånt stod det. Ja, for det er jo alle foreldres mareritt. Ja, det er jo det. Selv om det kanskje enda verre hvis sønnen blir bortført, for sønnen er jo mer verdt enn datter. I hvert fall var det det fra gangen. Ja, i hvert fall i noen strøk av verden. Ja, vel i Kina, vel. Ja, og i Romerike så var det også. Ja. Dette var ikke en film basert i Romerike. Skal vi litt av, og så lar vi Bjørte fortelle sin fantastiske, vidunderlige historie. Yes, også, men greiene er jo, det som er kult, det er jo at han har en bakgrunn som sånn spesialsoldat og greier, så han hevner seg jo på det aller grusomste. Ja, du må ikke si for mye nå, for da blir det spoiler! Ja, nei, jeg skal ikke gjøre det. Men så, anbefaler det, eller? Nei, som passer. Sånn grei popcorn action film. Ja. Men får fienden til Liam Neeson også oppleve alle foreldres mareritt, eller er det noe annet? Er han mer kreativ enn sånn? Nei, for å si det sånn, han får vel, de bandittene får vel oppleve alle banditters mareritt. Ja, vet du, der må jeg tenke litt før jeg klarer å finne ut av hva det er. Ja, det må være ille. Ja. Men du sier popcorn-action, du mener vel egentlig ostepop-action? Ja, det mener jeg selvfølgelig. Ja, som har stått en dag i action. Ja. Ja. Så det blir myke-action. Ja. Ja, og så etterpå det så jeg jo Champions League Liguchi-finalen. Ja, den var i går. Ja, den så jeg sammen med Alexander og Thomas fra FK fotball. Ja, riktig. Det var koselig selskap. Ja, det er kult å ha rundt seg når du ser på fotball. Ja, det er bra, altså. Fagfolk og fagfolk, altså hvem som helst kan jo kommentere fotball. Ja, til og med jeg skulle klart å kommentere fotballkamp en gang.
Jeg tror de, vet du hva, det hadde du klart, Steiner, ja. Men jeg tror de, Thomas og Alexander, hadde klart det litt bedre, altså. Jeg er ikke så sikker på det. Jeg tror du kunne være sånn sidekommentator. Jeg krever ikke noe mer. Nei, ok, det er bra. Jeg kan si, oi, sånn, ja vel, hva er dette for en fyr? Ronaldinho nå, kan jeg si også, ja vel, han var virkelig veldig flink. Det høres jo veldig komisk ut, da. Det var veldig komisk. Ja, men jeg tror det ville vært en veldig morsom fotballkamp med meg som kommentator. Jeg synes vi skal gjøre det en gang, jeg, gutter. Ja, jeg er med på det. Det blir vi når som helst med på, vet du. Du er ferdig, kjempebra at du er ferdig. Tore, vær så god. Ja, det begynte med at jeg kom hjem fra jobben i går, og da tenkte jeg at jeg skulle slappe av på sofaen, lese en bok og kule den litt, før jeg også skulle se da Champions League Gucci-finalen som begynte litt senere. Men det er noe av det vanskeligste man kan gjøre, er å legge seg på sofaen og lese rett etter man har kommet hjem fra jobben, for da sovner man umiddelbart. Det er så mye distraksjoner, som for eksempel TV, internett, mobil, onani og sånn. Nei, det var ikke det jeg sikter til. Overhovedet. Det eneste problemet var at man, når man ikke har disse distraksjonene, så sovner man umiddelbart. Og du sovner, ja? Ja da, jeg sovner umiddelbart. Okay, men... Og så våknet jeg da, like før denne finalen gikk av stabelen, der nede i Roma. Sover du middag så lenge? Ja, men det var en feil da. Ja, det var feil. Det var feil. Hvis ikke så hadde jeg holdt et nøkkelknippe i hånda, eller satt på en vekkklokke. Ja, du tenkte på en NATO-vil. Ja, riktig, riktig. Det synes jeg er kloke greier, men det blir litt for snaut for meg. Ja. For meg. Hva synes du om kampen da? Var det morsomt? Jeg synes det var kjedelig. Jeg synes det var ordentlig, ordentlig kjedelig. Noe av det kjedeligste jeg har sett. Ja. Men var det de vant, de som du holdt med? Ja da, de som jeg holdt med vant, og det var fordi at jeg har ikke noe sterke, dragning mot spanjakker på noen som helst måte, men jeg synes at det er morsommere enn når de trauste engelske skal vinne den eneste gang. Jeg hadde jo egentlig i hodet mitt spådd at Manchester United skulle vinne. Ja. Du ble aldri det orakelet som vi trodde du skulle. Nei, jeg skal bli et orakel. Neste kamp, som noen lurer på, så skal jeg spørre meg, for jeg vet så litt om fotball, at jeg tar det bare på hønsj. Orakel og sidekommentator. Ja. Jeg har så lyst til at du skal få den myten rundt at han har ikke greit på fotball, men han har gitt alltid riktig resultat. Ja, jeg skal få den myten på meg. Mm. Ikke begynner vi i gang platen nå, Steine. Hva har du gjort? Jeg er jo ikke så interessert i fotball som dere nå allerede har registrert, så jeg brukte den anledningen til å dra en tur på IKEA og bytte noen IKEA-dritt. For da får man jo pengene tilbake, vet du. Ja. Teppe gikk, noen kjøkkenstoler, egentlig masse. Egentlig alt det var handlet der forrige gang. Pengene tilbake, eller nye varer? Pengene tilbake, og så gjør jeg som jeg alltid gjør når jeg er på IKEA, kjøper noen pakker med AA-batterier. Ja, de er gode. Det er de beste batteriene. Det skal de ha, svenske jævlen, altså. Ja. Spiser du kjøttboller? Nei, det gjorde jeg ikke. Det blir litt for sent på kvelden for meg å spise kjøttboller. Man spiser ikke kjøttboller etter klokken 8. Å nei, bra prinsipp. Radioresepsjonen. Åh, for en stemme altså. Hun Duffy har. Og så helt etter. Ja, hun er jo den nye elg, mener jeg. Altså, hun tenderer mot å bli den nye elg. Ja. Ja, hun, det er ikke så mye til felles. De bygger ikke sin egne hus ute på langs kysten oppe i Kristiansund, eller har skrukket gammel hud og skummelt harsutseende. Men utover det så ligner de veldig mye. Ja. Hun er litt penere, ja. Elge har vært ganske pen i sin ungdom. Han er ganske kjekk. Jeg tror han har ned, altså i den verste Dwarfs-perioden, altså The Stranger-perioden, så tror jeg han nedla en del elgehund. Han gjorde det, skal jeg love. Han er så røff og tøffate. Røff og tøffate. Vi sitter jo her, vi da, og det var flere som lurte på, ja, altså, du må jo fortelle om det var mye folk på IKEA under fotballkampen i går. Ja. Og det var bemerkelsesverdig. Mange mennesker som da ikke valgte å se fotball. Veldig mange kvinner. Veldig mange kvinner. For de har fått førekort selv nå, vet du. Det er det som er problemet. Nå de siste noen årene, ja. De siste, etter at de fikk stemmerett på 70-tallet, så har de begynt å kjøre mye bil. Da de fikk stemmerett. Ja, det er lenger siden. Ja. Det er lenger siden. Mm. Men, det virker som i hvert fall da, så da kan de ta bilen og kjøre selv. Ja. Og så kan mannfolka sitte hjemme med pilsen i hånda og glane på den idiotboksen hele kvelden. Jeg gikk motstrøms, for jeg tenkte jeg gir ikke å gå gjennom hele shoppingcenteret, for jeg skal jo egentlig bare ha de batteriene. Så jeg gikk motstrøms, altså gjennom kassen, og det må man aldri gjøre. Nei, det er dumt. Det er veldig slitsomt, man liksom dodger folk og liksom være sånn kjapt. Da ber du litt om bråk, mener jeg. Ja, men du kan ta noen snarveier, bare gå inn, og så er det noen snarveier med en gang du har kommet liksom inn på IKEA, ta til venstre med en gang der, og så kommer du kommer ganske langt frem i løpet. Ja, nettopp, ja. Ja, jeg prøvde IKEAs nye selvbetjeningskasse. Kasse? Nei, Bjørte, ikke gjenta kasse.
For da får man jo også prøve denne strekkodelaseren. Hvordan i helvete funker det der? Strekkodelaseren. Ja. Og det funker veldig bra. Men er det folk som passer på at du leser på av skitt og sånt? Ja, de står en... Men de vil ikke falle bort etter hvert. Jo, det er klart. De vil jo spare... De kommer jo til å sparke flere sånne kassadamer og herrer. Ja, det... Fordi at det mener hvis de... Er det ikke sånn at det er en... Sparke de hvis de må stå der og passe på? Det er fire selvbetjeningskasser på en mann. En av IKEA-ansatt er ansvarlig da for disse fire kassene. Ja, så da går det litt kjappere da. Det var veldig morsomt. Så bare pip, og så er det som en pistol, liksom. Så jeg bare pip. Det minner om en pistol, det minner litt om en laserpistol. Ja, men hvis du blir for ivrig med den, så kan det bli dyrt. Hvordan da? Nei, jeg bare tenker, hvis du holder på sånn pip, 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 mer enn det du har varer. Nei, hvorfor skal man gjøre det? Nei, hvis han synes det var så gøy å skyte med den pistolen. Ja, du får kjøpe flere varer da. Nå høres ut som vi lager en barneradio her. Ja, det, okay. Ja, det var litt, nå er det litt tilbake til flipflap. Ja. Jeg er ikke det. Nei, du er ikke det, men du, Børte, var det. Ja, okay. Så pass litt på det. Ja. Og så ta det eventuelt i barneprogrammet ditt på AM-båndet. Hvorfor tok du ikke når jeg sa, nei, i går så spiste jeg sushi, da skulle jeg si sånn, du må ikke spise for mye sushi, for da sprekker du til slutt. Skjønner du hva slags mann du er? Ja, nå skjønner jeg det. Ok, jeg skal passe meg. Nå passer det, ellers så må du dra hjem. Og hjemme er det ikke noe gøy å være. Det er mye morsommere å være på jobb. Sender på gangen? Nei, da får vi bare gå og henge med da. Ja, ikke sant? Nå snakker vi. Vi ser at folk sender inn one-linere. Det er helt nydelig, upåklagelig, fantastisk, kjempebra. 1987, kodoresepsjon, rrkrøllalfa.nrk.no. Ny låt fra Superfamily, og de byr opp til dans denne gang. Ja, hallo, det er Bjarte Paul. Hei, far! Spencer, er det deg? Det er den ene, Bård Emonsen, som ringer, far. Utskudd fra Rogaland, rampen fra Randaberg, Emon fra helvete på jord. Det er meg, Spencer. Ditt avkom, ditt kjøtt og blod og snør. Er alt bra med deg, Spencer? Du, jeg hører deg så dårlig. Å, far, du kjenner meg så godt, fuckface. Anten er det fordi det er så dårlig dekning i parkeringsanlegget her og sitter i bilen til horemor min. Eller så er det antagelig fordi hjernebarken min er omgitt av eksos, far. Lungene mine er fulle av karbonmonoksid. Eventuelt er det en kombinasjon av de to. Hva er det du driver med? Jeg er en fryk, far. Jeg er skam. Hvem er jeg egentlig, far? Jeg er en emo-kid. Jeg har alt for trange drainpipes, lilla hår, piercingen både her og der, og jeg liker sentimental, destruktiv stadionrock. Du, hva er det som skjer? Nei, jeg har koblet en hageslange til eksosrøret på hånden til mor mi, og stoppet den inn gjennom vinduet. Det er skikkelig ukomfortabelt, skal jeg fortelle deg, far. For å håpe at mannen med jorden kommer snart, eller så kommer jeg til å få en jævla kjedelig bronkitt. Du, dette er det dummeste jeg har hørt. Skal du ta liv av deg? Er det det du holder på med? Ja, det er for skjebnen avgjøret, fuck all. Alt jeg ville ha var en farsfigur, en rollemodell, en mann som kunne være der, og som jeg kunne se opp til. Jeg har aldri hatt det. Det nærmeste jeg kommer er Gerard Way i supergruppen My Chemical Romance. Dessuten så gjør den generelle verdenssituasjonen med finanskrise og alt det der at jeg er ekstremt deprimert. For noe tull. Ta og skru av motoren med en gang, Spencer. Din bedre hvite far. Vet du hva du gjorde nå? Du ødela selvmordspakten min. Både Lenny, Dark Angel, Mørke Mads, Angela, Emily Shitteater og Sucky Sucky og mange andre fra klassetrinnet mitt sitter i hver sin bil i garasjeanlegget med tilsvarende hageslange fra eksosrøret og inn gjennom vinduet. Du, dette blir for dumt, Spencer. Dette emotullet, det har gått for langt. Det er tross alt bedre at dere kutter dere opp litt med jevne mellomrom. Nok en gang har jeg fukket opp, far. Det var min idé, alt sammen, hele selvmordspakten. Nå dør hele klassetrinnet mitt på grunn av meg. Du, kom deg ut, Spencer, og så får du de andre ut av bilen, og så ringer jeg ambulansen. Ja, far, snakk hardt til meg. Vær en farsfigur for meg. Det er alt jeg vil. Grensesetting er det jeg har samlet aller mest, far. Du, slutt å prate, Spencer, og få opp døra. Ja, mer grensesetting, far. I rett og slett meg. Kom deg ut av bilen, Spencer. Jeg er ute, far. Slapp av. Kan du sette inn 1000 kroner på kontoen, min far? Kanskje jeg skal komme og bo i lag med deg i Oslo? Ja, og nei. Ha det bra, Spencer. Ha det, fucko. P3.
Det er så rørende å se på deg nå, Bjørte, for du, nå gråter du av latter. Altså, du, det renner tårer, ja, tårene triller, ja. Fordi du har nå en one-liner her som du synes var så gøy av. Og så har du fortalt den, jeg tror det er 3-4 ganger allerede, og jeg begynner å bli litt lei av den. Ja, okay. Jeg likte den aldri. Og dessuten så vil jeg bare si at eldre folk har ikke så tajte tårekanaler som de yngre folk har, og har lettere for å begynne å grine. Ja, det er sant det. Ja. Og spesielt du, Bjørte. Nå setter vi i gang one-liner-spalten, hva? Det kan vi gjøre... Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Jeg starter med den, jeg da. Ja, kanskje det er like greit. Det er best å få den ut av verden en gang. Men jeg mener det er t-skjortepotensial i denne her. Og det er en debutliner. Men husk, det er en debutliner, det er bra. Husk at du les ordentlig. Ikke le før du er ferdig med den. Ikke le før du er ferdig med den, og ikke stotter. Nei, jeg skal ikke stotter. Og til lytterne, ikke ha for store forventninger til denne one-liner. Den kommer fra Endre fra Brattvåg. Hei, Endre. Hei, Endre. Hvem er den mest påkjørte mannen? Nei, jeg vet jo, for du har fortalt den siden i gangen. Svaret er Auto-Werner. Ja da. Ja, den synes jeg var ganske. Ja, er... Vi har jo ledden ferdig. Ja, vi har det. Så nå kan dere som sitter der ute og hører på radioresepsjonen, ledere skakke av den. Gratulerer. Jeg skal ta en annen one-liner som slett ikke er over streken på noen som helst måte. Men det er en morsom liten sak som er sendt inn fra banditten i Florø. Hallo! Og banditten skriver, hva skjedde når de to, det skal egentlig være da, hva skjedde da de to rugbrødene ble sammen? Er det noen som vet det? Hva skjedde da rugbrødene ble sammen? Det ble sunt, tenker jeg. Hva sa du? Det ble sunt. Nei, det ble ganske sunt, men fiber. Svaret, ikke, skal vi se, svaret er, det kan jeg ikke si, det blir for grovt. Og da har jeg lyst til å ta en one-liner her fra en som har funnet på et artistnavn, eller et one-liner pseudonym, som er veldig morsomt, synes jeg. Nesten morsommere enn vitsen, eller? Ja, det, det er, synes jeg ofte det er. Ja. Det er fra Call Me Partney. Hei, Call Me. Han eller hun har kjent den tidligere også. Hei, Call Me, hvordan går det med deg? Han skriver her, eller hun. Ja. Hvilken låt av Åge Aleksandersen har ligget lengst på den kjente hitlisten Andebytoppen? Rosalita, jeg tar på. Rosalita Natasha. Handler om hore, ikke? Ja, nei, jeg tror det handler om hore. Nei, det er ikke den. Det er Mykje mus og mykje varme. Ja, det er ikke du, da. Ja, nei, det er ikke du. Særlig når du fremfører den skikkelig. Ja, men da, mye av humoren i one-liner går på fremførelse. Jeg mener at 70% går på fremførelse, og 30% går på tekst. Det er så mye, ja. Okay, ja. Men det er bare det som jeg mener, da. Dere får mene noe annet hvis dere vil det. Her kommer det hennes fra A. Odd, hjelpetrener, Storm IF, minigutter 9-12, og Tor, og Tord, som er låsansvarlig på Kjell. Der fikk vi putt inn. Hercules, begge 25 år. Kan du ikke putte hele hånden inn i munnen når du sier hvem som har sendt inn? Jo. Unnskyld. Ja, den, nå kommer one-lineren. Hvilken elv er helt stiv? Hvilken elv er som er helt stiv? Det må være frossen elv. Akerselven, kanskje, da på vinteren. Ja. Potemsen. Ja, riktig. Ok. Ja, riktig. Ja. Du tok den. Ja, jeg tok den. Man skjønner jo de fleste vitsene her. Det som er bra med de. Gjett om jeg tok den, da. Ja. Jeg skal vel ta en nå. Kom igjen, dongerimann. Og det er fra, skal vi se, One-liner kokeri, døpt av Bjørte Paulus far, Go Randaberg. Det er noen lokale kjempekrefter. Jeg legger meg litt ned på, ja, mens du leser opp hvem som har sendt inn. Det var fint, ikke? Vedkommende skriver, hvilken vintersport er favoritten i Israel? Er det noe som heter det? Det skulle kanskje ikke tro at de var så interessert i vintersport, men det er det altså. Ja, jeg har aldri sett... Nei, de foretrekker altså vintersporten sjalom. Neida. Neida. Jeg likte det. Er det sånn at når de gjennomfører en sjalom med ski og sånn da, er det sånn, i stedet for at det er bare sånn vanlig flagg, så er det sånn israelsk flagg? Ja, ja, i hvert fall så er det Davidstjernen er nok representert i banken etter hans sted. Men også når du da det, når du virkelig får se Davidstjernen, det er når de står stor sjalom. Da bretter de det ut, ikke sant? Ja, det gjør de det, ja. Akkurat, ja. Ja, det gjør de. Jeg tar en her fra Remi Myrvold. Oi, han er en gammel kjenning. Han er en gammel kjenning som pleier å sende oss kinky mails også. Det har han ikke gjort denne gangen. Ingen nakenbilder av gamle østeuropeiske horer. Nei, ikke denne gangen. Men Remi skriver her, det er litt stygg da, men det får være greit. Ja da. En fyr sier til jenta i kassa på Rema. Dette er med en vits, det var jeg egentlig ikke forberedt på. Han sier i hvert fall, du er single? Ja, hvordan visste du det, sier dama forbauset.
Fordi det er drittstøgg. Nei, si det rett ut. Da blant han. Ja, så hun trodde hun skulle få sjans på han da, men det gikk jo ikke da. Absolutt. Ja, sikkert Remi har sikkert opplevd det der i virkeligheten, at han har sett en stygg dame i kassa på Rema, ja. Og så har han tatt den der da. Det kjenner jeg Remi rett, så har han gjort det. Ja. Kjenner du Remi rett? Jeg tar en, rekker vi en til? Jeg tar en rask en her ifra Alf, permittert fra Øgreis tips og triksverksted. Ja, Alf. Litt trist å høre. Men det handler kanskje noe om kvaliteten på denne one-lineren. Som du likevel tar. Ja, hvilke fotballag har de minst modne spillerne? Nei, ja, etterpå Barnsley. Ja! For navnene minner om, og så videre. Hvis Barbie er så jævla populær, hvorfor må du da kjøpe venner til henne? Det er fra Kong Aron. Send inn flere one-linere. Kanskje med enda høyere kvalitet enn det vi har funnet fram. Vi starter selvfølgelig på bunn, da. Vi starter på bunn, ja, så er det en dramaturgisk stigning, selvfølgelig. Absolutt. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Ja, det er... Nå begynner nivået å komme seg her, skjønner du. Jeg kan ta en... jeg tar en engelsk en, selv om det egentlig ikke er lov. Men er det den one-lineren som egentlig ikke trenger å være engelsk? For det ofte når vi får engelske one-linere, så er det viktig at den er engelsk, for at man skal kjøpe for skjønne på engelsk. Denne må være på engelsk, altså. Okay. Den kommer fra Martin med... Hei, Martin. Humor som bare de nærmeste forstår, ja. Ok, det var litt feilskrevet her. Ja, ok. Med humor som bare de nærmeste forstår. Ok, den går som følger. Why can't a bicycle stand on its own? Pass. Eller passport. Passport. Because it's too tired. Ja! Ja, tenk deg, den har faktisk dobbelt mening. Ja. Det er ikke kødd engang. Jeg skal ta en one-liner her som har kommet inn fra Kjetil, og han er en inkompetent løve. Hei, løve. Han skriver, hva er den ene tingen pedofile er flinke til? Altså, de går for ikke å være så flinke generelt. Pedofile har gjort noe gærent. Altså, ja. Det er feil å være seksuelt interessert i barn, men de er jo like flinke som oss andre. Ja, ikke alltid da, men dette her er de spesielt flinke til, som mange andre synder veldig på rundt om dette området, og det er å kjøre sakte forbi barneskoler. Ja, for det er det veldig mange som kjører alt for fort. Ja, det synes jeg folk må slutte med. Der har vi noe å lære av de pedofile. Ja. Tenk deg det, at man har en ting å lære av de pedofile. Det hadde ikke jeg trodd. Nei. Ikke noe er så ille at det ikke er godt for noe. Det er noe da, men ikke. Noe, ja. Da er det vel Basses tur. Bollekongen er klar med en nydelig vannvenner her, sendt fra Lurelund, født på Sola av utvandret Saudabuar. Akkurat. Hvorfor er Stephen Hawking så god i golf? Han tenker på den mongoloide professoren. Han er ikke mongoloid. Nei, han ser veldig til ham. Ikke særlig smart ut, men han er det visst. Hvorfor er han så fryktelig god i golf? Pass. Han har så enormt handicap. Uten at jeg helt har skjønt det handicap. Jeg tror ikke han blir noe bedre i golf av det. Nei, jeg har ikke helt skjønt det. Jeg skal ta en nær ifra Trulset på nett. Hei, Trulset på nett. Hva kalles samisk underbuksehumor? Et eller annet med lapp i hvert fall, det er jeg overbevist om, for det er det alltid når det er noe med samisk lapp. Lappstikkhumor. Nei! Tore, har du en, eller? Ja da, jeg kan ta en her som kommer fra... Jeg skal se om jeg velger mellom to her. Det blir kult. Hva går jeg for da? Jeg går for den øverste, den første one-lineren som jeg og Bjørta har markert i dag. Ja vel, det skal du. Den kommer fra Maler Alex. Når kom den inn? Den kom inn før sending til og med, at den var sendt inn på SMS før sending. Beklager det. Den er fra Maler Alex, født med telemarkski på beina, sekk på ryggen og fiskestang i handa. Hei, Alex. Det er noe morsommere enn det. Jeg synes det er ganske fint. Det. Han skriver, hvilken fest er den kjedeligste å dra på? Står det her, men jeg tror det er dra på. Hvilken fest er den kjedeligste å dra på? Det må være... Nei, prøv å gjøre det. En eller annen som der vil ikke serveres alkohol. Det er riktig. Ja, Kristelig Folkeparti. Kristelig Folkeparti. Party. Om vi ikke trom for tidlig, nei. Ikke trom for tidlig. Du kan si det til Trommis også. Hei, du! Ikke trom for tidlig. Jeg tar den her fra Odd Inge. Han sendte oss en mail. Denne kom inn 10.02. Heisann. Vi begynner å si det også. Nei.
Dette her er, det er litt sånn, vi må legge litt opp. Det er en god gammel fatter fra Døden på Oslo S-Liner. Altså, han er raggete faren til Pelle i Døden på Oslo S. Dette er fra filmen, eller? Nei, det er ikke fra filmen, men det er sjanger. Du må se for deg han, raggete gamle frikeren der, gamle steinkasteren, ikke sant? Faren til Pelle. Ja, så han så litt ut sånn som Ingvar Ambjørnsen. Ja, han var ikke så ulike Ambjørnsen. Ikke så ulike Ingvar. Sikkert basert på Ambjørnsen selv. Og da sier fatter da til en sånn her frikekompis. Altså. Ja. Skal du Tel Aviv? Hva sier du? Nei, Robby. Nei, det er to veldig, veldig morsomme ting på en gang. Ja, fantastisk. Skjønte ikke. Fatter sier da, han ragget det som ligner på Ingvar Ambjørnsen, han sier til en kompis, en frikekompis. Skal du Tel Aviv? Ja, ja. Så sier da frikkekompisen, Bjørte. Det er sikkert han som driver det atelier. Som, ja, han som han får den i tømmerstokken av, vet du. Ja, riktig. Han er jævlig ordentlig. Han drikker han sier da, nei, Robby. Nei, jeg skjønner ikke. Han skal, altså... Ikke forklare, la folk, la det få henge. La det få henge. La det få henge. Skal henge over nyhetene? Han skal, men skal Tel Aviv. Ja da. Det er ikke et sted som heter Aviv. Byen heter Tel Aviv. Ja, men jeg skjønte ikke det andre der. Så sier frikere i Norge, i Osloområdet, sier Tel i stedet for til. Ja, så har slått det sammen. Ja, bare, i stedet for å si skal du til Tel Aviv, som ikke er noe morsomt. Nei. Så sier han, har slått det sammen, og sier han, skal du Tel Aviv? Ja. Og så sier han andre, litt samme oppbyggingen, nei, jeg skal til Nairobi. Han sier bare da, nei, Robby. Ja, jeg skjønner. Åh. Ikke meningen å bli så sint, men jeg tror de aller, aller fleste skjønte dette, bortsett fra de profiler. Ja, jeg beklager. Ja. Men nå forstod jeg. Ja, det er greit. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Jeg får litt sånn her, altså jeg får så mye mixed signals, altså jeg får som Big Bang sier play louder, spill høyere, ja. Mens bedriftshelsetjenesten her i NRK sier pass på øra deres, dere som jobber i radio, det er noe av det viktigste dere har bortsett fra, kjeften. Det viktigste? Ja. Nei, jeg har øra ganske viktig. Langt ned, ass. Har du det? Hva er det viktigste? Pungen er viktig. Øya er bra. Kjeften er viktig, men øra er ikke så viktig. Nei, jeg synes at, kjeften er viktig. Jeg synes ikke det var så dum liste det. Det var ikke så dum liste det. Pungen først? Nei, men jeg har ikke pungen først, for det er sånn, det blir for barnslig bare, selv om jeg egentlig vil ha pungen først. Pungen er med på å gjøre deg til den du er til. Gjør livet gladere, som jeg pleier å si. Nei, jeg har bena mine som jeg vil ha. Og så har jeg da, og nese, den er ikke så viktig. Men munn vil jeg vel ha? Og øyne? Ja, jeg har tatt et standpunkt i døv eller blind-debatten. Ja, jeg vil være døv. Hår vil jeg ha. Og armer. Ja. Og pungen også. Jeg sa ikke at du måtte velge bort noe. Altså, av alle ting du har på kroppen din, det er viktig å ta vare på nesa si, Tore. Og munnen og øynene, for Guds skyld. Det er ikke så viktig å ta vare på nesa si, faktisk. Hva slags vedlikehold er det nesa krever? Nesten ingenting. Hva er det som kan ødelegge luktesansen? Nesten ingenting. Men i hvert fall så sier helsesøster her i bedriftshelsetjenesten, så sier hun sånn, har du lyst på sånn ørepropper, spesiallaget? Altså, det er jo som et dritdyre, kjempe dyre ørepropper. Ja, det er jo flere tusen kroner. Ja. Og så sier jeg selvfølgelig har lyst på det, jeg har lyst til å bevare hørselen min. Fordi vi er veldig utsatt, for vi skal jo blant annet på HV-festivalen, der er det jo skyhøy musikk. Ja. Men, ja, men og da må man være forsiktig med sånne topper som det heter, sånn, bæ! Ja. Og sånn, feedback også, sånn at... Sånn, ja. Og, ja, du klarer å framprovosere feedback. Som jeg klarer det. Ja. Du får ikke se om jeg klarer det. Fy så, du klarer det. Men det som helsesøster sier også, at vi skal være forsiktig med å stå rett foran høytalerne når vi skal dra til HV. Vi er veldig forsiktig med det. Det kan skade... Ja, men den oppfordringen går videre til dere som hører på dette programmet også, fordi vi vil ikke høre radioresepsjonen mer, bare av tinnitus og ha masse plage med det. Jeg kjenner mange musikere som sliter med dette, og vår egen sjef, Håkon Morslett også. Ja. Han hører altså så dårlig at du vil ikke tro det. Du skjønner at han snakker så høyt. Ja. Ja, derfor han får så sinnssykt mye kritikk, men han hører det ikke. Han sa det på møte, vi hadde møte i går, sa, det er veldig viktig altså, at dere går ned til bedriftshelsetjenesten som har tatt den hørselssesjonen jeg snakker erfaring, sa han. Det er helt utrolig hva som kan skje med det. Ja. Men han er en så koselig fyr, selv om han snakker så høyt, og han avbryter ofte. Han er veldig flink til å avbryte. Ja, men det er fordi han ikke hører hva du sier. Ja, han tror det er helt stille hele tiden. Det er derfor han skravler så fælt. Vil du bli en avbryter? Nei, takk. Gå til bedriftshelsetjenesten i din bedrift, eller til helsesøster på skolen din. Men kan jeg få si en annen tankevekkende ting med den Big Bang-låten Play Louder, som er min assosiasjon når jeg hører den sangen? Det er titlen
Og så er sangen såpass rolig. Den er ikke noe spesielt rocka i det hele tatt. Jeg mener, hvis du vil ha en sang som heter Play Louder, så må det være skikkelig vreng på gitaren. Du må spille drithøyt, du må skrike ut. Ja, tenker jeg da. Ja, det er jo ikke stand-up det, ikke sant? Det du, nei, det var mer kosseri. Vi skal ikke til Tønsberg. Det... Nei, jeg tror ikke det, og det skal ikke. Nei, jeg tror ikke det skal til P2 heller, skjønner du. Okay. Skjønner du? Fordi at man trenger ikke alltid å gjøre det samme som man sier. Kanskje blir det til og med litt for kjedelig. Så det å lage en ballade som heter Death in Midnight, ja. Det kan være en skikkelig rolig ballade med en kvinnelig vokal, så tenker folk, faen, dette her var jævlig interessant. Det blir for kløktig, altså. Det er ikke noe som heter for kløktig. Det heter bare kløktig. Jeg synes det, noe som ble litt for kløktig var nok han kunstneren som stilte det kjøkkenet og serverte G&B til alle som kom og så på. Ja, det var litt for kløktig. Det var det kløktigste laget, altså. Det var litt for kløktig for kunstneren. Men du kan si kløktigste lag, ja. I kløktigste lag, hvordan man sier. Okay. Men ikke overkløktig, liksom. Vi skal ha kunst også i radioresepsjonen i dag mot slutten av sendingen, og så skal du også få møte Billy Nude i løpet av den siste timen her i radioresepsjonen. Han er fin, altså. Men før det... Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Jeg skal ta en underbuks-liner som jeg kanskje har droppet, men jeg tar den med likevel. Okay. Heter det Unnick-liner der du kommer fra? Unnick-liner, ja. Ja. Det gjør det nok. Eller Undick, som heter det her i Oslo. Ja. Den kommer fra On the Road One-liner-verksted. Heisan, hei dere. Og den går som følger. Hvorfor kan ikke jeg tisse når Securitas... Ja, jeg skulle ha droppet den. Ja. Jeg kan ta den igjen. Det er fra Sand og Hoppsand. Hei, Sand! Hoppsand. Og han, eller hun, skriver «Hvem er den beste forsvarsspilleren i internasjonal kvinnefotball?» Det er ikke ute etter ekte svaret her. Ja, det er tullig svar. Ja, faktisk. typisk one-liner-svar kan man si på mange måter. Nei, jeg kan si så mye som at jeg skal si hva det er, og svare hvem som er den beste forsvarsspilleren i internasjonal kvinnefotball. Ja, hvem er det, Tore? Det er Toppen Beck. Toppen Beck. Ja, fys. Liten amerikansk trommevirvel der også. Lov og lurin, lov og lurin. Jeg tar en fra Gugga og gjengen, ja. Hei, Gugga. Her krever det litt skuespill, og det er jeg såpass god på. Du er jo skuespiller, du har vært med i fremtiden, kom bak fra singleklubben her på NRK1. Stemmer det. Hva sa tømmermannen da han datt ned fra taket? Banna vel sløkt, tenker jeg. Nei, han sa... Nei, sur ikke noe, jeg skulle noe jente pakke spiker uansett. Nei, tøff type! Tøff type! Ja, helt rolig, ikke sant? Ja, knekt rygg liksom bare, hallo! Sikkert. Jeg skal ta en engelsk tillegg. Ja. Den kommer fra Helgoland One Liner Service. Hei, Helgoland. Hallo. What kind of dog would you least bring to the battlefield? Hva slags hund man ikke vil ha med seg til slagmarken? Ja. Nei, det vet jeg ikke. For våre 80 år gamle lyttere som ikke kan engelsk. Svaret er Golden Retriever. Ja, det var vel. Ja, vel. Da tar jeg heller en fra Ferdinand, hvis jeg kan velge mellom denne og denne her. Og det er altså, hvorfor får ikke fangene i fengselet lese vitser? Er det noen som vet? Får de ikke det? Stakkars jæskler. Nei, de får vel det, men jeg er ute etter vitsesvaret her. Og så vitsesvaret på det er i frykt for at de skal bryte ut i latter. Da tar jeg en mulig repriseliner, men den er så god at jeg synes den skal få sin plass her i dette programmet. Fabla. I dag også. Det er fra Per Frode, Olsrø Bramfrie, One-Liner Ystri og Pharmacy. Hei, Per Frode. Per Frode skriver, hvilken hund er sjelden plaget av feber, hodepine og menstruasjonssmerter? Er det en setter, eller er det... Det er en setter, Liner. Nei, pass. Parasetteren! Nei! Yes, sir! Selv om kvinner ofte velger e-books fordi de synes det er lettere å svelge, ja, og e-books, Gud vet hvorfor. Parasett er jo et litt eldre medikament, altså e-books er litt nyere. Det er ikke det samme, altså, bare med forskjellige produsenter og sånt. Ja, mye av det samme. Ja, mye av det samme, ja, ok. Men lettere å svelge er det vel uansett. Hei, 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 hei. Bjørte, har du en klar? Nei, jeg har ikke en klar. Du har ikke en klar? Jeg har ikke en klar. Nei, det er dumt, for da må Tore ta en. Ja, da får jeg ta en engelsk som har sendt inn her, ja. Og det liker jeg ikke. Men det er fra lærling i L-team Jalla Mek. Det er ting de har funnet på sammen. Ja. Det er gøy. Og de skriver, a bear walks into a bar and asks, may I please have a drink? Nei, du fortalte den feil. Jeg fortalte bare det som står her. Ja, men det er en...
det er noen prikker der som du må ta hensyn til. For å få vitsen til å fungere. Jeg får ta en gang til, Tore. Kanskje Bjørte tar den? Du tar den, ettersom jeg ikke forstår prikkeløsningen. A bear walks into a bar and asks, may I please have a drink? The bartender then replies, why the big pause? Ja, jeg må jo bare si det at jeg kom aldri til det stedet før du begynte å avbryte. Nei, men du tok ikke den pausen. Du tok ikke pausen. Nei, men jeg du. Sa det aldri. Nei, drit noe i det da. Nei, da er jeg ferdig for i dag i hvert fall. Det skal ikke så mye til for å vippe deg av pinnen, Tore. Nei. Hørte om gitaristen som mistet grepet fordi mora var streng. Eller maleren som flyttet til feil strøk. Ja, hva skal vi se? Da ble det litt for mange one-liner for meg. Nå høres vi ut som en bitteliten nærradio et sted i for eksempel Gudbrandsdalen. Ja. Det er vi ikke. Vi er drikstekkende og verdensomspennende lettbeint underholdningsprogram her på P3. Heavy metal! Gjør sånn. Slim evil! Tore. Nei! Det er ikke så vanskelig som man skulle tro, men så må man jo traktere alle instrumentene da, og spille så fort man kan, og det kan man jo først etter å ha øvd i mange år. Ja, men du, Steiner, sa at, at når de spiller sånn live, sånne death metal folk, så... Det er ikke death metal, dette. Nei, men når sånne death metal spiller, så har de egentlig bare mikrofonen veldig høyt, og så gjør de det veldig lavt. Ja, de har, det er faktisk det er Sigurd Vongraven, som i Satyricon, som jeg har hørt det om da, at når han synger så, sånn de der... Fuel for hatred, så tror man sikkert Fuel for hatred! Men så er det bare Fuel for hatred, la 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 la. Så rart, va? Og så har de det bare Fuel for hatred, la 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 la. Fuel for hatred, la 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 la. Mens han som styrer lyden, han, ja, han, bare, på, ja, han må jo vatte opp liksom. Eller det som også går an er jo å senke alle de andre instrumentene. Det blir lavt, men da får du den riktige virkningen. Har du prøvd å headbange noen gang til skikkelig lav hardrockmusikk? Vet du, for helt ærlig så har jeg aldri prøvd å headbange i hele mitt liv. Fordi jeg har ikke sett noen hensikt med det, og har ikke gitt meg noe særlig glede. Nei. Når jeg har sett andre gjøre det heller. Har du ikke spilt luftgitar heller? Luftgitar har jeg aldri spilt, og aldri skjønt hvorfor det er så mye humor og interesse rundt dette med luftgitar. Norgesmesterskapet luftgitar. Jeg ler meg i hjel. Ja, men det føler jeg ikke noe annet. Men bare sånn instinktivt så trodde jeg at det var sånn når man spilte liksom rock, så spiller man liksom litt luftgitar. Ikke fordi at det er så kult eller morsomt, men bare fordi at instinkten... Gitarinstinktet, det holder planka liksom. Jeg har spilt på en tennisrekkert eller badmintonrekkert. Ja, du har det, ja. Det har jeg, men det er jo ikke luftgitar. Nei, det er ikke det, nei. For jeg mener at det er viktig å ha litt motstand når man skal kose seg for seg selv. Stopp. Nei, men jeg er ikke sikker på om det er riktig at du stopper deg selv. Jeg sensurerer meg selv. Jeg sensurerer, jeg vil ikke headbang, jeg vil ikke spille luftgitar. Jeg stopper meg selv. Jeg er for... Ja. Du blir med på mitt lasteplan. Nei, det er som du tenker sånn. Og jeg er ikke sikker på om jeg... Ja, jeg tenker sånn. Vet du hva? Apropos headbanging, så har jeg vet om et morsomt klipp på YouTube om folk som... Legg ut URL-adressen, eller les den opp. Slapp av. Jeg skal fortelle... Det handler faktisk om å headbange uten musikk. Så det skal jeg legge ut på nettsiden våre i løpet av dagen. Ja, det kan man glede seg til. Det er humor, eller? Ja, det er ufrivillig humor da, og det er den beste humoren. Ja, det er jo absolutt den beste humoren. Helt klart. Vi skal snart få stifte nærmere bekjentskap med Billy Nude, som var en trubadur. Ja, han var oljearbeider, bodde i Stavanger, han er død nå, men at han... Men det handler ikke om oljearbeideren Billy Nude. Nei, det handler mer om det at han spilte banjo og sang på et utsted som heter Dickens i Stavanger. Ja, det er sånn hvis Arve Tellefsen hadde gått i damenundertøy, så handler det ikke om at han går i damenundertøy, det handler om at han spiller fiolin. Det er helt riktig. Det at han er oljearbeider er bare en liten del av det. Jeg skjønner hvorfor du legger så utrolig mye vekt på det at han har vært oljearbeider. Det er jo så mange som har jobbet ut i Nordsjøen. Ja, Bjørte Kjøstheim, du kjører jo Honda Civic, men nå er du her på radio. Skjønner, altså, skjønner jeg skjønner. Ja. Ok, du prøver å si at han er Honda Civic-sjåfør. Ja. Først og fremst. Og så har han også jobbet i radio, er det sånn du mener? Ja, nei, ikke sant? For det er først og fremst en radiopersonlighet. Ja, det er riktig. Okay. Dernest en Honda Civic-sjåfør. Ja, ok. Så Billy Nude, først og fremst en trubadur. Død trubadur. Ja. Dernest oljearbeider. Yes. Det er riktig. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Billy Nude, sønn av Garrett og Brenda Nude fra Newcastle, emigrerer til Stavanger tidlig på 1980-tallet og skaffer seg der dagsysle i oljerørsla.
I fritida trakterer Billy djevelgitaren, eller banjon som nokre kallar honom. Billy hadde også et framifrå brekarmål, eller sångstemme som de fisefine kallar det. Og hver sundag spela og breka Billy Nude på Stavangers mest berykta etablissemang, Dickens. Ja, der kan du vifte med din pølse åt her, eller vil du der bak og sitte på knæ? Ja, så du tar din pølse opp der, du der bak, for deg som der du tror du har vel med et tak. Early in the morning, say what I believe, da di du da. Nu det vel min tur, så tar den opp der i rumpa. Tusen takk. For framføringene sine på Dickens fikk Billy Nude selv velge om honom ville ha honoraret sitt utbetalt I villige kvinnekropper eller kristenmanns blod. Billy valgte seg store mengder med villige kvinnekropper, noe som skulle seg at kvinnekroppene på Dickens stod lavt I kurs. Den gang som nå. Sen der står han på taket. Oj, så tror jeg han var jammen naken. Oj, så der tror han står han vifte med staken. Hør I in the morning. Oj, så der kommer visst hunden. Oj, så tror du det jammen ikke tar den I munnen. Jeg gjør sikkert ikke så vunnt I grunnen. Early in the morning. Tusen takk. P3. Hører du på P3? Ikke fullt så hardt som Metallica, men absolutt headbangingbart, eller headbangbart, ja. Som man også kan si. Foo Fighters var det med All My Life, og vet dere hva, gutter? Jeg har vært så effektiv nå at jeg har lagt ut den morsomme YouTube-videoen som jeg snakket om tidligere, med disse karene som headbanger uten musikk. Det så dyktig. Ja, jeg faktisk ganske flink. Jeg ganske effektiv. Og det å legge ut ting på nettsiden vår nå, det sitter I fingrene mine, så det går nesten av seg selv. Men det er ikke helt riktig at det uten musikk da, I denne videoen. Det altså, musikken har liksom falt ut. Så det kamera som filmer klarer ikke å oppfatte musikken. Så det musikk der, men det hører ikke vi. Og så headbanger de. Det på en slags kanotur eller noe sånt. Veldig interessant. De jo ofte glad I naturen, sånne som har veldig langt hår. Vet du hva? Det merkelig, altså. Mm. For det jævlig upraktisk å ha langt hår når du ute I skogen på teltur, og særlig når du ute og bader. Så jeg ser ikke helt hvorfor det har skjedd. Det også bading I denne videoen. Så, det bading også. Ja, så det litt interessant. Gå inn på nettsidene våre, nrk.no/rr, og se denne, I hvert fall synes vi det, en veldig, veldig morsom video. Ja. Det vår humor, rett og slett. Ja, rett og slett. Det snart kunst. Abstrakt. Absurd. Det opp til deg å tolke. Skulptur. Hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Humoristisk. Kunstpost I radioresepsjonen. Det ofte sånn, eller veldig ofte så det sånn at vignetten til programmer og spalter og så videre her I NRK, ganske ofte bedre enn selve programmet. Ja, det et problem at den lar seg overskygge fordi man har en så ekstrem teknologi og kompetanse på det å lage vignettmusikk I NRK. Du har jo laget vignetten til denne her, og den veldig, veldig fin, så får vi se da om kunsten som vi har laget I dag, lydkunsten, kan komme på samme nivå. Neppe. Vi skal begynne med mitt kunstverk I dag. Ja, og du ikke helt fornøyd med kunstverket ditt da? Jeg fornøyd, for nå har jeg funnet på hva det handler om. Mm. Okay. Og da det litt greiere. Du må jo ikke det, vet du. Det ikke noe tvang. Det ikke noe tvang I det hele tatt, men mitt kunstverk I dag... Kanskje hva filen heter? Filen heter RR Kunst Helvete Steinar. Ja, for du litt forbannet. Hva sint? Affektkunst? Nei, det noe I... Det handler om helvete. Nei, det handler om... Altså, kunsten min I dag handler om at vi alle mennesker. Ja, endelig kom det. Vi alle mennesker, vi alle våre feil. Og jeg har tatt ut et klipp her, altså du vil høre fra en P2-medarbeider som heter Kjartan, det vet jeg ikke helt. Og han viser også her at han menneske, og så har jeg laget litt fiffige varianter rundt dette. Spennende. La oss høre. Ofte også de gamle kirkene blitt upraktisk I forhold til modern helvetekuken. Helvetekuken. Helvete kuken. Helvete kuken. Ja. Ja.
Ja, jeg er sikker på ikke Trond Giske som er programleder. Han heter Kjartan eller Kjartan. Kjartan, ja. Nei, jeg synes det var morsomt. Det var veldig stygge ord, da. Men ja. Sånn er jo kunst noen ganger. Men det er heller det enn å servere GHB til folk. Ikke sant, men det viser at han Kjartan eller Kjartan fra P2, han, selv om han sitter på sin fissefine høye hest, kulturhest, så er han også sånn som deg og meg. Han kan bli irritert når han gjør noe feil. Men straffet han seg veldig hardt på slutten her? Nei, eller var det? Det var faktisk lyden av en airbag. Nei. Okay. Så, det, altså, redningen. Så den, redningen. Den oppblåste P2? Redningen. Jeg tror ikke vi trenger å tolke noe. Okay. Jeg tror, jeg synes det ble litt for tamt. Jaha. Okay. Så jeg gir 100 kroner for det. Ja. Greit. Bjørte Fort, hva gir du? Jeg byr ikke over 100. Nei, jeg byr ikke 100. Vi går videre. Fint, det er fint. Det holder for meg. Mitt kunstverk heter, eller filen heter RR A Cappella Paulini Kunst. Og det er, jeg har gått inn i meg selv og på en måte altså, bokstavlig talt? Nei, det har jeg jo ikke. Nei, ikke putt en finger inn i nesa eller noe? Ja, det kunne jeg gjort. Åpenbare steder. Ja. Dette er et oralt kunstverk fra min side. Ja, det er jo veldig mange kunstverk. Ja, det er egentlig det. Ja, ja men jeg har ikke eksperimentert så mye med det orale. Nei, akkurat. Det, ja. Det er interessant. Så jeg, vi kan bare høre på det. Jeg kan ikke gjøre det. Ja. Hadde du ikke hatt på den rapen? Ja, jeg synes rapen var prikken over ien, ja. Jeg er helt uenig. Jeg synes prikken under ien, ja. Nei, for det synes jeg at han hadde laget noe så vakkert, og så valgte han å dra den ned i søla med den største selvironi. Dette synes jeg var fantastisk. Bortsett fra rapen der. Ja, ok. Fantastisk. En på rapen, en uten. 150-60 kroner. Ja, helt enig. Vil du ha vekk rapen da, eller vil du ha? Ja, hvis du tar vekk rapen. Nei, vi tukler ikke med kunst her. Ok. Vi tukler ikke med åndsverk. Nei, jeg gjør Tore? Ja, jeg har laget et kunstverk som... Nei, jeg vil ikke gi noe penger til Bjørte. Jeg sa 150 kroner, så hadde jeg hørt etter. Jeg har laget et kunstverk som heter Askegrå, og det handler om tap og seier i Bergen. I Bergen? I Bergen. I Bergen. Er det tap og seier i Bergen, er det det? Faktisk, ja. Tap og seier i Bergen, altså. Askegrå. Takk til deg, Jens Stoltenberg. Du må videre nå, og vi skal til Lillehammer og til Hans Olav Lahlum. Du ville komme inn på dette tidspunktet. Forsvant Lahlum. Ja, det forsvant Lahlum, det er det egentlig du skal hette, men så skiftet jeg til Askegrå. Ja. Det var gøy. Ja, fy søda. Men det var ikke humorkunst, eller var det det? Nei, man kan jo le av det, ja, absolutt, men det er ikke det som var hovedintensjonen her. Hovedintensjonen var menneske. Og var det tap og seier, ja. I Bergen. Viser, det er også litt sånn samme som min, at man viser liksom at alle er, har feil. Ja, ja, absolutt. 180 kroner. Det er ikke gjerne, det er det beste i dag. Jeg gikk 200. Oi. Takk for oppmerksomheten rundt vår lydkunst. Dette likte jeg godt. Så det er veldig fin, det. Det var en av de første gangene jeg med hånda på altså ikke på hjertet, men kanskje på andre puppen, si at jeg liker en Johnny Onkel P låt litt, altså det er ikke noe galt å si det. Nei, ja, men det er jo barnerapping. Ja, det er for barn. Okay, ja. Ja, det er det jo. Det er det jo. Men den her var fin. Vi må dele en t-skjorte. Vi må ikke glemme det. Ja, hvilken da? Hvem skal få den? Han som sendte den der Auto Werner. Autoverner, han tar ansvar for det og utsendelse og alt det. Ja, det skal vi gjøre. Ja, gratulerer! Ansvar! Vi skal runde av. Vi skal stikke våre fingre inn i sjokkmaskinen. Ja, unnskyld. Jeg har noen digre blemmer på låret etter i går, da jeg ble skutt hva i skinnets navn. Hva skjedde da? Nå får jeg en mikrofon. Shit, altså. Jeg får det i dag. Nei, det er meg. Jeg kjenner deg på vei til meg. Posi fikk den rett inn i den sekseløpende lille fingeren sin. Sekseløpende ligger pekesosissen, tror jeg. Jeg skal skjøtte med en hånd i dag. Oi, du er rå. Jeg er litt ekstra. Hei, hei, hei.
Skal vi se. Hei, hei. Ja, det ser du har pløsset til buksa. Rumpa gitt. Slutt, det er rumpa gitt. Yeah! Det er det verste stedet. Ja, det er det verste. Og så halvveis bak på rumpa. Uffa, det var ikke bra. Nei, det var ikke bra. Du spiller ikke, gjør du det? Takk for en flott uke sammen med dere som har hørt på Radioresepsjonen. Veldig hyggelig at dere der ute. Og takk for alle meldinger og tilbakemeldinger og alt. Vi skal runde av med en fantastisk låt fra Nirvana. Deres første store hit, Smells Like Teen Spirit. Kan bare si at det er sommeroppsending på mandag. Sommeroppsending på mandag, da er det helligdag. Og 60 kommer etter oss. Last for Guds skyld ned podcasten vår og besøk nettsiden vår nrk.no/rr. Vi knipser oss ut. Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.